Alright, så hei så folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norvin, og i dag folkens er tilbake med en helt ny video på min kanal. Og i dag folkens, så er det en video som jeg har gledet meg til å spille inn veldig lenge. For cirka 1-2 år siden, når The Hive var veldig nytt, så var det veldig populært å legge ut videoer herifra, hvor vi hadde liksom de gamle gamemodesene, sånn som Trouble in Mineville. Husker jeg godt at vi hadde, skal vi se her nå, The Herobrine, Splegg, One in the Chamber, vanlig Svang Games, og så videre og så videre. Det var liksom de vanlige gamemodesene som var normalt på YouTube. Det husker jeg var veldig, veldig koselig og veldig artig gamemods. Og så tok det helt av med Swag Games, og The Hive gikk jo rett og slett veldig viral på grunn av Swag Games. Men uansett, nok snakk om det. I dag, ens video, så skal vi spille One in the Chamber. For det er fryktelig lenge siden jeg har spilt nå. Det er en grei stund siden, så jeg skal ta og snikke meg til Old PvP. One in the Chamber Master 2010. Ok, skal vi se her nå. Vi bare hopper inn i nummer 1 her nå, så ok, yes, nei, den er grei. Så tenker jeg at vi starter egentlig så fort det kommer inn nok spillere, og så frem til vi er klar. Så jeg er klar allerede. Jeg er klar for å wrecke litt noobs her i One Chamber. Så det kan bli veldig artig. Det kan bli veldig spennende. Jeg husker at lobbyen og alt sammen var forandret før. Men det var liksom det her. Altså, det var ikke så veldig mange som recordet på The Hive bare på grunn av Swag Games. Det var liksom bare på grunn av The Herobrine, på grunn av One Chamber og Splegg og hele pakka når The Hive da var nytt. Så da starter vi om 10 sekunder. Jeg er superspent. Se at vi har en liten parkrun som vi kan prøve å passe. Nå skal jeg komme videre. 4, 3, 2, 1. Denne var ganske lang da. Den var ganske lang og så små ganske bra. Ok, så vi spiller på mappet Candyland. Dette er en klassiker ass. Det har jeg spilt på veldig mange ganger. Skal vi se nå. Skal begynne å slå ut deg med. Ok, greit. Jeg skal begynne å ta deg først med. Oi, shit. Ok. Det tror jeg. Ok, ja. Fikk litt lagbot der. Ikke det nå. Ok, så jeg skal ta også fortelle litt om hva One Chamber er. For at det er, kan være at det ikke er veldig mange som vet om det. One Chamber. Det er basically at du får utdelt et sverd, og du får utdelt en bue. Og for hvert kill du får, så får du en ny pil. Så hvis du for eksempel tar en med en sverd, så får du en ny pil. Så jeg kan ha så mange piler jeg har bare lyst på. Men skyter piler, så mister jeg den. Jeg får ikke tilbake noen ny etter en spesiell tid da. Og sånn, ja. Ok, du tar heller ikke fall damage, noe som også er ganske bra. Skal se om vi får til å ta det. Nei, det var akkurat ikke. Det var sånn sett akkurat ikke. Oi, ok, han er. Ok, 1, 2. Ok, jeg fikk det først å slå han nå. Det er bra. Det er herlig. Åh, så bommer jeg akkurat. Åh, jeg kan ikke. Der da. Åh, shit. Kan vi se her nå. Jeg skal ikke dø her nå. Jeg tror ikke jeg regenerater liv heller. Det husker jeg i alle fall at du gjorde det. Kan vi se her nå. Jeg skal ta han der. Jeg ser at han har kloa på marsje. Oi, noe sånt. Ok, vet du. Det der gikk bare virkelig dårlig. Jeg er ikke flink til pil og bue lenger. Skal vi se. Så trikset er ikke egentlig å strekke ut buen så fort som du bare klarer. Eller hvor så bra du bare klarer. Det er egentlig bare å treffe en person. Med pil så dør de. Så det er ikke vanskeligere. Det er ikke et harde. Så nå er for eksempel det går ganske bra. Oi, nå får vi litt av en killingspill her. Åh, damn. Og så bommer vi på den der. Åh, men vi fikk så mange gode kills på den der. Veldig mange bra buekills. Så skal vi se her nå. Her er han der. Vi har den del personen igjen. Så har vi også liv her, selvfølgelig. Så jeg har 3 liv igjen. Det der er redstone. Skal vi se om du bommer, kompis. Du bommer. Herlig. Pass på sånn. Han der, ikke silent fyren der, får. Nei, så klarer han der å komme ut og ta meg, vet du. Skal vi se nå. Klarer vi å ta han. Herlig. Herlig, vi må passe på sånn, det er ikke silent-fyren. Klarer å ta oss. Der ser jeg at nå er vi som leder faktisk med 80 kills. Det er ganske bra. Skal vi se nå. Ja da. Åh, herlig. Skal vi se om vi får til å ta dem. Nei, så kan han ta oss der. Åh, det var så nærme. Skal vi se, 2 liv igjen. Det er 4 stykker igjen nå.
Skal vi se her nå, hvem har skjedd meg? Kompis, er du her? Nei, au. Han skjedde ikke oss, tror jeg. Dette er spennende, ass. Skal vi se nå, før han legger back. Nå fikk han legge back akkurat da, mens jeg fikk legge back også. Skal vi se her nå, får vi ta han ut han, eller? Critical, ja da. Ærlig, nei, så bommer vi på den der, men uansett, til fast vi vant, herlig, det var vi som vant, jeg tror det var en sånn 2-3 minutter ja, i alle fall, men vi vant, så det er supert, så i alle fall første runde, det er superkult, så da tror jeg nok vi skal gå på neste runde, skal vi se her nå, skal vi ta, vet du, vi tar den der. Alright, så da vi inne i matchen. Vi har kommet på mappen som heter Chinese Tree Battle. Veldig spent map, veldig tøft map, egentlig. Skal vi se om vi prøver å ta ut... ok, jeg ble skuttet med en gang. Det der gikk ikke bra. Ok, skal vi se. Vi skal prøve ikke å miste liv her. Kom igjen. Herlig, nå har jeg to piller allerede. Så det er supert. Jeg vet at du kommer til å skyte meg. Bare vet det. Nei, så skyter vi hverandre. Nei, are you seriously with me? Kommer jeg skjønne? Nei, altså bomma på den der. Vet du, piler og bua og sånn, det er noe jeg må virkelig gjøre på, ass. Oi, jeg kan ikke slå om armene, det går ikke bra. Kommer jeg skjønne? Der, vet du, herlig. Og så blir jeg skjøttet med en neste gang. Det er seriøst, det er full krig her. Det er full krig og full fart med en neste gang. Kommer jeg skjønne? Her er Fredrik! Han tok jeg ut. Excellent, da. Så det er jo herlig. Kommer jeg skjønne? Ikke ta meg, vær still, please. Herlig, fikk den akkurat, kom akkurat inn der. Se her da, killing spree. Nei, oi, vær snill, kom igjen. Ja da, herlig. Nordavind er i sige. Spørs det. Det var ikke så veldig mange spillere her, men må prøve ikke så still, for da ble jeg skutt ut først. Wow, long shot. Nei, han har cracked out. Så bommer jeg på den der. Det var seriøst, det var tre piller hvor jeg bommer på. Og jeg synes jeg traff på begge, liksom. På to piller, men det gjorde jeg tydeligvis ikke. Så jeg er litt sånn lur... setter seg, men det der gikk ikke. Men skal vi se her nå. Vi fikk i alle fall kill, det er 60 minutter igjen. 60 sekunder, mener jeg. Og vi har... 8 kills, der kom Kobe og tok et over, så derfor vant vi dessverre ikke rundt der, så det var jo trist. Det gikk dessverre ikke, vi vant ikke matchen her, så tenker vi egentlig bare hopper rett inn her nå, så at vi starter med en eneste gang, så det er supert, og så kommer vi på faktisk en match som jeg ikke har prøvd før, og det her var en jævlig tøff skin. Det her var et kult skin, altså. Vi hopper bare rett inn i et ny match her nå, det er vel sikkert noen sånn soppland, eller hva heter det mappet her egentlig? Ja, vet du, det spiller virkelig ingen drille. På hva slags map vi fikk nå. Vi skal i alle fall klare å vinne. Det er det målet. Å vinne matchen. Hva vil skje her nå? Ja, ok. Yes, da må jeg... Har han 8 kills allerede? Nei, har han ikke. Han har 4 kills, han. Han har 4 kills allerede, liksom. Allerede. Det var virkelig mye. Tar vi den her. Oi, nei. Ok, kom igjen. Vi tar den her nå. Ut, herlig. Ta ut den der, supert, det her gikk bra for seg. Skal vi se om vi klarer å komme oss til fienden og ta dem. Kommer vi se, klarer jeg å ta deg først? Nei, klarer jeg ikke, men i alle fall jeg tar deg. Før du tar ut en bue og tar meg, hører jeg at den bak meg her. Se her, vet du, det her går bra. Nei, så klarer jeg ikke å bomme på den der også. Det var det der som jeg fikk litt mest av også. Så bommer jeg akkurat, eller bommer ikke, men jeg traff akkurat ikke der. Skal vi se her nå, hva er det du prøver på? Bommer på den der, kompis. Men jeg klarer ikke den der. Nei, jeg klarer ikke det. Klarer jeg det? Jo, nei, ok, akkurat ikke. Det er så nærme for jeg klarer å ta dem. Og jeg kan ikke tape, altså. Kompis, jeg tror... Nei, ok. Jeg tror jeg visste hva han kom til jord der, men jeg gjorde dessverre ikke det. Så vi får bare kjøre på, vet du. Så blir han skyttet ut derifra, altså. Og så blir han skyttet bakfra. Nei.
Og så fikk en lagback. Nei, hva som skjer? Så jeg fikk en lagback akkurat det sekundet jeg skulle skyte nå. Han skjedde å snu seg, så han måtte skyte meg. Garantert. Han skjedde å snu seg og skyte meg. Nei, ok, ok. Han skjøt seriøst meg, og jeg var baken. Han skjøt seriøst meg, og jeg var baken. Hvorfor gjorde han det? Hvorfor gjorde han det? Åh, det der var irriterende. Det der var superirriterende. Åh, det der var irriterende. Ok, kom igjen kompis, det er ikke så veldig mange spillere igjen. Prøv å ikke stå still. Eller gå i den samme banen. Nei, ikke skjøy meg, ikke skjøy meg kompis, ikke skjøy meg. Jeg skal ikke dø. Nei, jeg skal bombe på den her. Ikke bombe på den her, Fredrik. Det er ikke bra. Det er ikke bra at jeg bombe på sånn her. Jeg har liksom to liv igjen. Hvor er... Where is my opponents? Der er du. Ikke skyt meg. Kom igjen nå, kom igjen nå. Ja da. Ja, åh, herlig. Han skyter meg en jungle her. Det er supert. Skal vi se om han der pønsker på noe. Det er han fire spillere igjen. Spør litt hva han der pønsker på. Nei, han der tror jeg... Oi, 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 what the sh... Ok. Ok, han der tror jeg er sånn trickshotter i Minecraften her. Men så er det hva som vant. GG, det må jeg virkelig si. Jeg må si good game på den der. Det var supert artig å spille det her. Men i alle fall, vi har tatt tre matcher nå. Jeg tenker egentlig det er nok for denne gangen her. Så hvis du har lyst på mer, folkens. Hvis du har lyst på mer, så må du være sikker på å legge inn en kommentar. Ta gjerne også legge inn en like. Ta gjerne også abonner, det har vært superkult om du kunne gjort. Synes jeg i alle fall, det har vært veldig hyggelig om du kunne ha abonnert på kanalen min. Det har vært, det har vært toppen. Så får du huske å følge meg på Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat, alt sammen står på skjermen her nå. Så får du ha en riktig fin dag videre også. Ok? Ha det bra.